Takk, president. Å sørge for innbyggernes sikkerhet er statens viktigste oppgave. Høyre mener at landets innbyggere skal være trygge, uavhengig av hvor de kommer fra og hvor de bor. Høyre er bekymret for at regjeringens budsjett på justisfeltet vil svekke folks trygghet og rettssikkerhet. Spesielt bekymret er vi for domstolene. Domstolsadministrasjonen skriver i sitt innspill til budsjetthøringen i justiskomiteen at foreløpige beregninger tilsier at de må foreta tilpasninger i størrelsesorden 102 millioner kroner sammenlignet med budsjettet for 2022. Det skyldes i første rekke regjeringens kutt, slik det fremstår for oss, på nærmere 52 millioner kroner, og manglende kompensasjon for økte energi- og husleieutgifter på til sammen 51 millioner kroner. I tillegg til kuttene og den manglende utgiftsdekningen forverres budsjettsituasjonen ytterligere, fordi vi ikke er tilført ekstra midler til å dekke merutgifter for økt husleie på 12 millioner kroner for nye tinghus som ferdigstilles i 2023, står det i høringsinnspillet. Regjeringen vil også dele opp budsjettkapitlene og redusere domstolsadministrasjonens handlefrihet over bevilgningene til domstolene, og sist, men ikke minst, reversere domstolsreformen. Høyre vil styrke domstolen og holde fast på dagens struktur. Endringene var helt nødvendige, og det er grunn til å minne om Riksrevisjonens krasse kritikk, som gikk så langt å anføre at situasjonen i domstolene kunne gå ut over enkeltmenneskers rettssikkerhet, liv og helse. Dagens regjering utfordrer også maktfordelingsprinsippet med mer politisk detaljstyring av domstolene. Høyre sier klart nei til dette. For et par dager siden skrev Dagsavisen på lederplass under overskriften «Et angrep på maktfordelingsprinsippet», sitat: «Det er grunn til å spørre seg om landets politiske ledelse har tatt inn over seg at den dømmende makt er en statsmakt som er likestilt og ikke underordnet regjeringen.» Sitat slutt. Regjeringen har i løpet av året fått sterk kritikk fra en samlet juridisk fagmiljø og omtrent samtlige avisredaksjoner på lederplass. Det er alvorlig. Det er også advarslene fra samtlige sorenskrivere, førstelagmenn og jordskifteledere. I brev til justiskomiteen datert 25. november så skriver de, sitat: «Regjeringens budsjett vil svekke domstolenes uavhengighet som tredje statsmakt og vil kunne føre til redusert effektivitet og kvalitet i våre avgjørelser.» Det er alvorlig. Så må jeg få lov til å kommentere angrepet som kommer til Høyre i forhold til politiet. Politiet hadde altså et mindre forbruk i 2021 på 1,2 milliarder kroner. Og sånn som budsjettsituasjonen er nå, så mener vi det er riktig å omdisponere og ta noe av dette. Høyre forutsetter at det ikke påvirker den operative driften. Og i 2022 så kuttet altså regjeringen over 500 millioner i politiet. De kuttet 138 millioner i revidert budsjett, og de kuttet 363 millioner i nysalderinger. Det er ganske useriøst å si at vårt realistiske nedtrekk vil ramme etatens operative evne, når regjeringen selv gjennomfører så massive kutt.